du kan ikke ha blitz. Jo. Du kan zoome. Gå jo bare inn på auto. Nei, du går på makro. Ja, men da får ikke du blitz. Jo. Nei. Jo. Du kan ikke ha både auto og makro. Nei, det kan du ikke. Nei, men hvis du går på auto, så får du jo blitz. Ja, men du kan zoome. Nei, det kan du ikke. Jo, på makro. Nei, du kan ikke zoome på det forandrer seg ikke. Jo, fordi du trykker på skjermen. Altså, ja, men det går ikke an. Zoom! Nei, blitz. Zoom, blitz! Har ikke du hørt om zoom engang? Selvfølgelig har jeg hørt om zoom og alt det andre innstillingene som du kan i kamera, men det går ikke an å zoome denne mobilen. Jo. Nei, det er når du først tar bildet det. Ja, men du får i hvert fall ikke blitz. Jo, går inn på auto det, innstillingen. Nei, Et lite kamera i hjørnet. Det er ikke noe kamera i hjørnet. Jo, et lite. Så går du inn på innstillingen derfra. Der finner du auto, som er blitz. Nei. Jo. Så du trykker på skjermen. Du trykker, altså, blitz! Ja, du klarer å zoome på blitz! Det går ikke an å zoome. Det er når du først har tatt bildet. Du kan ikke zoome. På skjermen. Ja, men da skjer det ingenting da. Jo. Nei. Jo. Nei. Jo. Det går bare an å ta blitz. Nei, det går ikke med blitz. Nei. Det går ikke an å zoome. Det går med zooming, men det går ikke med blitz. Nei, det går ikke med zooming, men det går med blitz. Det er det som er store minuset med mobilen. Du går ikke an å zoome. Nei, altså... Vi kommer aldri til å bli enige. Nei, vi gjør ikke det. Jeg går nå. Ha det. Ha det.